Hei, og velkommen til endelig en ny vlog. Nå er klokka 9, og jeg har tatt på meg treningstøy, fordi jeg skal dra. Kjøre opp til Nydalen, jeg kjører opp, ta buss opp til Nydalen og trene. Det gleder jeg meg veldig til med Hanna Baby. Hanna Babe. Så tenkte jeg bare lage meg en kaffe først, fordi this face doesn't work, this body doesn't work without caffeine in the morning, and that's fucking true. Jeg synes vi har en sånn der møkka Dolce Gucci kaffemaskin, men jeg synes de her kapsjene er veldig gode til å bruke kaffe, for jeg liker litt sterk kaffe. Kom og si hei til kamera. Vi har jo stjerna i show her. Babyen er i Oslo. Babyen er i Oslo. Nei, ikke på kjøkkenbenken. Det! Jeg skal ikke ha dine bæsjepoter oppe på kjøkkenbenken min. Nei, det skal jeg ikke ha. Men se så søt han er. Han kom til Oslo, og han er crazy bananas innimellom. Og en annen ting, i dag så skal jeg bruke... Denne videoen her er i samarbeid med Beats, fordi jeg skal prøve disse Beats Studio Buds i dag på trening. Og jeg har hørt at de her er noise cancelling, og det gleder jeg meg til. Jeg har ingen som er det. Jeg har hørt hvertfall sykt mye bra om de her, og det er sånne ørepropper, trådløse ørepropper du putter inn i øra. Og jeg har tenkt å bruke dem nå på trening, jeg har tenkt å bruke dem nå på vei til bussen. Jeg pleier alltid å høre på musikk uansett. Jeg hører på musikk når jeg skal dra på trening, jeg tar buss, når jeg går til buss, når jeg trener, når jeg drar hjem fra trening, når jeg lager mat, når jeg sitter på do. Altså, jeg hører på musikk hele tiden. Det eneste jeg ikke hører på musikk er når jeg redigerer og sånt, for da blir jeg stresset, da må jeg konsentrere meg. De ser i hvert fall sånn her ut. Sykt smarte. Passer perfekt inn. Oi, herregud, jeg hører ingenting på å gjøre her nå. Oi, de ser jo sykt bra ut. De er jo slik som bare det. Active noise cancelling with transparency mode, var det? Ja, da skal jeg bare koble det til. Se på den! Da koble det til. Så jævlig kult. Herregud, sjekk! Boksen har litt dårlig strøm, men budsa. Da skal jeg i hvert fall lage kaffen min, og så skal jeg få bare komme til meg og gåre. Da kan vi høre på musikk. Og du må slutte å mate på meg. Jeg er ferdig med å trene. Jeg har vært i et møte også med manageren min. Og nå er klokka 1. Jeg skal dusje nå, og så skal jeg spise frokost. Jeg spiser bare en banan til frokost. Og så har jeg mavlet litt rester fra noe thailandsk mat jeg kjøpte i går. Pad thai eller noe, den var forresten ikke noe god. Sier ikke hvor den er fra, for jeg vil ikke skremme noen, men... Snusken ligger der, koser ikke jeg. Nå gleder jeg meg til å dusje, for jeg blir frysen. Svettet min har jo stivnet alt det på sist. Svettet min har blitt tørr. Det er kald. Så yeah, this is my bathroom. Jeg gleder meg til å vlogge litt. Men for nå har jeg et ordentlig bad jeg kan vlogge på, eller filme i. Badet her er jo faen av det beste med leiligheten. Ja, men det er så jævlig svært. Og så har det dobbelt speil her. Og dass, og svær dusj. Og nei, det badet her er helt amazing. Det jeg skal i dag er egentlig ikke så sjukt mye. Jeg er fortsatt litt sånn fjern fra gårdsdagen. For i går så var jeg fyllesyk som bare svarte. Jeg har ikke vært dårlig fyllesyk på lenge, men det var i går. Yes, og så venter jeg på melding fra frisøren min, som skal ringe meg i dag. Og så vi får avstalt frisørtime, fordi jeg skal ikke ha sånn hår som jeg har nå. Jeg skal endre på det. Så kommenter ned hvis du tror du vet hvilken farge jeg skal ha, og lengde og alt. Yes, da er jeg ferdig dusja. Og bare tipse dere om den her. Jeg bestilte den bare en sånn bitteliten fis, fordi den var jævlig dyr. Let's do skincare! Ok, jeg pleier alltid å bruke den Snail 96 essensen. Og så tar jeg den bare i trynet. Det er før serum. Jeg er veldig glad i den her. Jeg er veldig glad i den Snail-kremen også. Og så går jeg over til mitt eget serum, som er fra Icon Beauty. Jeg vil bare anbefale det for alle. Dette er et vitamin C-serum, eller hele linja er vitamin C. Og det er helt vegansk. Det har parfym i seg, bortsett fra
Ikke i øyekremen. Det inneholder vitamin C, som sagt, som hjelper å fjerne gust i huden, lysne, fjerne pigmentflekker, få glød. Altså, det er veldig fint å bruke på ung hud. Denne linja er spesialisert, eller den er til ung hud, men selvfølgelig kan brukes av alle. Helst ung hud. Åh, så deilig. Det vitamin C-serumet har, det er det produktet med mest vitamin C i seg, og jeg elsker det. Altså, vi har hatt det her. Ja, det lanserte i januar, tror jeg, i år. Og det gikk jo så bra, og det er så mange som elsker det, og det setter jeg så stor pris på. Gå videre til øyekremen. Det er min favoritt øyekrem av alle jeg har prøvd, og jeg har prøvd mye øyekremer. Den her gir en sånn ginseng-effekt. Det er Mikaiden, med bittesmå partikler som gjør at det lysner opp huden under øynene. Og det som er så bra er at det er vegansk, og det er ikke testet på dyr, hvis vi så hadde det ikke vært vegansk. Hudpleieserien er laget i Spania. Åh, se! Fin glow. Går jeg videre til sorbet. Den her er så digg. Grunnen til at den heter sorbet er fordi det er sorbet-konsistens. Så produktene lukter så sjukt godt, og jeg har fått så mange fine meldinger av dere, at huden deres har på en måte til og med blitt fint kviser, og at den bare har liksom våknet til liv, fått jevnere hudtoner. Altså, jeg har fått så mange fine meldinger av dere, så tusen hjertelig takk for at dere liker skincare-linja mi. Og til dere som lurer på hvor skincare-linja selger, så er det iComputer.no, H&M, Cubus, Vita, Lyko, Cover Brands, det er det. Og så selges sminka alle akkurat samme steder, bortsett fra H&M, så H&M er bare skincare-linja. Åh, jeg elsker det her. I love it, I love it, I like. Sånn, da har jeg gjort min skincare-routine. Jeg håper dere likte den, jeg vet ikke. Jeg bare synes at huden min er så sykt. Det blir så smooth, og den sorbet-kremen, den virker nesten litt sånn porefyllende på en eller annen rar måte. Den blurrer litt ut huden min, synes jeg, men det står ikke at den gjør det, men det er bare sikkert bare sånn, jeg tenkte noe. Forresten kjøpte meg nytt karneol-smykke på Pacamama på Karloa. Forresten, bildene i bakgrunnen her kjøpte jeg selv fra Desenio, men jeg måtte grave langt for å finne de, faktisk. Men jeg synes de passet veldig bra inn. Jep. Nå er det dagen etter. I går så spiste jeg middag med en venninne, og det filmet jeg ikke. Men jeg lagde teriyaki et eller annet. Hvis ikke hva det heter, var jævlig godt. Men i dag så tenkte jeg å vaske leiligheten, rydde, vaske alt, liksom. Og da tenkte jeg at dere skal få lov til å være med, og jeg skal ha på musikk. Da tenkte jeg å bruke beat. Jeg elsker sånn der clean speed cleaning. Og her trengs det en del, må jeg få si det selv. Så let's go!
akkurat vasket hele leiligheten. Vasket og støset ut alt, og hørte på god musikk, for å si det sånn. Med god lyd. At fytterakkeren. Jeg elsker soverommet mitt. Det er altså så jævlig koselig her. Jeg bare gleder meg til å legge meg her hver kveld. Så koselig er soverommet mitt. Nei, det jeg skulle si da var det at de her, nå har jeg brukt de her i 2 dager. Og jeg synes at, altså fytterakkeren. For det første så hører jeg ikke en dritt av hva folk rundt meg sier. Altså jeg hører bare musikken. Det er liksom noise canceler. Og så for det andre så de er svettetette og vanntette. Og hvis du lurer på hvor dere får kjøpt de her, så kan dere kjøpe de hos Elkjøp. Der er det klikk og hent. Det har jeg brukt masse. Jeg har kjøpt masse hos Elkjøp. Jeg kjøper i hvert fall masse hos Elkjøp av gaming-tingene mine. Det er sånn klikk og hent-greier, og det har jeg elsket. Og så får du fader meg hentet de innen 30 minutter. Det er klikk og hent innen 30 minutter, og åpent kjøp i 50 dager. Så det er dritt bra. I love Elkjøp, og I love Beats. Pappa kommer til å bli så misunnelig på de her. Og nå som det snart er på tide med skole også, jeg har veldig mange forskjellig alder i følgere. Jeg er helt fra 15 til 25-30 liksom. Så hvis du studerer, eller om du går på ungdomsskolen, eller videregående, eller hva det måtte være, så er jo det her supert. Jeg synes at det hjelper å, hva skal jeg si, studere med de når jeg gikk på skole. Nå er det jo ikke lov til å kanskje bruke det i timene, men på vei til skole, når du jobber med lekser. Altså jeg vet ikke, jeg bare hører alltid på musikk. Altid. Så hvis dere er interessert i å kjøpe et par med Beats på Elkjøp, så har jeg lagt til link under i infoboksen i tillegg, sånn at dere vet det. Men jeg bare, I love music. Så nå tenkte jeg at jeg skulle sette meg ned, finne noen ny musikk til lista mi, sette opp kanskje noen nye lister, fjerne, rydde litt på spillelistene mine, og så skal jeg se hva jeg skal gjøre etter det. Redigere, da er det deilig å bruke. Altså, ser dere hvor mye man bruker disse til? Det er sykt. Dagen her over. Nå sitter jeg og ser på Split med snusken. Vi koser oss, vi. Vi ser i hvert fall på film og koser oss. Klokka er nå snart 10. Så jeg tenker jeg avslutter den vloggen her nå. Og så må dere huske å sjekke ut disse Beats Studio Buds. På kjøpt hos Elkjøp. Jeg er i hvert fall veldig fornøyd med de, og de kommer jeg til å bruke veldig mye fremover. Så ja, da vil jeg bare takke for at dere så på denne videoen. Og så må dere huske å legge inn en like og abonnere på kanalen min. Og så ses vi i min neste video. Ha det! Skal du susse kamera? Gjør det nå. Ok. Ha det!